Når et barn starter i barnehagen til oss, så bruker jo vi mye tid på å bli kjent med barnet, men også foreldrene. Det er jo viktig for oss å ha et godt samarbeid med dem, for å bli kjent med dem og høre litt hva deres forutsetninger er og hvilke forventninger de har til barnehagen. Når vi har foreldresamtale med foreldre, det har vi to ganger i året, så har jeg observert ungen først på ulike områder og arenaer, og foreldrene kommer jo og vil snakke om sitt barn. Så de får mye tid til å snakke selv, stiller gjerne litt spørsmål, hvordan det er hjem, hva ungen liker å gjøre, hva den er opptatt av, sånn at vi jo blir bedre kjent med den arenaen til barnet. Og så snakker vi litt, prøver å ha en dialog på hvordan barna har det i barnehagen, hvordan vi legger til rette, hvordan den har det med trivsel, venner, ulike områder som motorikk og språk og sosial kompetanse. I foreldresamarbeid og på foreldresamtaler så er det jo viktig å snakke om barns utfordringer, men minst like viktig er det jo å snakke om hva barnet faktisk mestrer. Hva er styrkene til barnet? Hva liker de å holde på med? Hva er det vi kan dra nytte av i vårt arbeid med barnet og for å styrke språkutviklingen? Når det er noe vi begynner å lure på ved et barns språk, så prøver vi å involvere foreldrene tidlig. Jeg starter jo med å gi litt konkrete eksempler gjerne, som gjør det enklere for foreldrene å kjenne igjen hva det er jeg mener. De har jo god kompetanse om sitt eget barn, så det er viktig at de må få komme med innspill og er med på å forme hva vi tenker videre og hva vi egentlig ser også. Så vi kan undre oss litt sammen, rett og slett. Når vi blir enige med foreldre om at vi kan gå til det skrittet og kartlegge litt mer, bruke litt mer detaljerte observasjonsmetoder og sånn, så er det jo viktig at de er godt informert om hva det er vi bruker. Det er jo dem som gir sitt samtykke til at det er greit at vi kartlegger og observerer barnet deres. Sånn at vi forteller dem hva det går ut på, hva vi skal gjøre og sånn, så de føler seg trygge på hva de faktisk gir samtykke til. Da. Og de har stor mulighet til å påvirke hvordan tiltak vi blir enige om. De må være med på laget, for man er helt avhengig av at de, om de ikke nødvendigvis ser det samme og har de samme utfordringene hjem, så er vi nødt til at de spiller på lag for barnet sitt beste. Alle foreldre er jo forskjellige, så jeg må jo møte foreldre på ulik måte også. Det som blir viktig i et foreldresamarbeid, det er jo å ha hyppige møter når det er observasjon og kartlegging av barnet. Foreldrene skal ha fortløpende informasjon om hva det er vi gjør, hva resultatene har blitt. Noen ganger får de en rapport hvis det er noen andre instanser som har vært inn, eller de kan få litt testresultat som vi går gjennom, så de forstår hva det går ut på. Gjerne med litt konkrete eksempler der også. Det som er viktig er jo at de hele tiden er informert om hva som blir gjort, og at de synes det er ok. Og deres synspunkter er jo viktige hele veien her. Det er jo dem som kjenner barnet sitt best, og som er en viktig ressurs for både barnet og for barnehagen.